Nå er det mørkt, og det er kaldt, og det betyr en ting. Det er influensasesong. Influensasesongen, den kommer hvert år, og hvert år så er det mye fokus på vaksinering, og da spesielt på helsepersonell som vaksinerer seg. Hvorfor er det egentlig sånn? Jo, i de siste årene så har sesonginfluensaen vært mye hardere enn det den har pleid å være før. Sesongen 16-17 så omkom ca. 1700 mennesker som følge av sesonginfluensaen. Til sammenligning så er det 1600 mennesker flere enn de som omkom i trafikken i 2017 alene. Folkehelseinstituttet har lagt retningslinjer for hvem det er som bør vaksinere seg mot sesonginfluensaen. Det er gravide, beboere på omsorgshjem, sykehjem, alle fra 65 år og oppover, de med kronisk lungesykdom, hjertesykdom, leversvikt eller nyresvikt, med kronisk neurologisk sykdom, de immunsupprimerte, diabetikere, de med kroppsmasseindeks over 40, eller der en lege mener at en annen underliggende helsetilstand vil gjøre influensaen ekstra farlig.